igjen fra Stokkøya i Åfjorden. Her sitter jeg på mandagsmorgen. Vi er ferdig med første reisetappe mot nord fra Frøya til Stokkøya. Og det er helt tidlig enda, i hvert fall for mannskapet mitt, som består av Ola og Sigurd, den minste sønnen, og Ane, eldste datteren, som er med oss på tur. Og når vi er på tur, så har vi jo disse her ulike rollene da, og jeg er bussedama og presseansvarlig, kan vi si. Det mest for meg selv tror jeg den presseansvarlige jeg er da. Men jeg driver nå på å lage noen sånne små vlogger da, nå. Tenkte jeg på den turen, som et reisebrev, i stedet for blogginnlegg, skal jeg i hvert fall prøve på det. Fra turen i går så tok jeg jo film og bilder, som jeg har legget inn nå etter kort her. Og Stokkøya er jo da mest kjent for det sjøsenteret sitt og strandbaren. Vi kutta strandbaren i går, men vi var en liten tur og så på den nydelige stranda deres. Og jeg skjønner jo at det her er en veldig sånn populært utfartssted å reise, både fra dem som sikkert bor her og i omkretsen rundt. Jeg vet jo at frøyværingene kjapper seg hit på en par minutter med båter med store motorer, mens vi da, som segler og tusler for en liten motor, vi bruker god tid, så vi brukte noen 7 timer på den overfarten. Størst dags var det jo i går da, for da fikk vi faktisk seglet. Og over 5 knop, da er det, da er han glittere, han mannen min i hvert fall, det er liksom det største å få til å få sett opp alle seglene. Og på turen i fjor så var det nesten ikke mulig, det var blekkstilla hele tiden. Så det, hvis vi seglet så var det i 2 knop, nesten stilt med andre ord. Men i går fikk vi virkelig prøvd det, og jeg tror nok at denne turen her blir mindre tropevarme og mer seglvind. Så det blir sikkert en kjempetur det også, og opplevelse. Ja, jeg sitter og strikker da, og jeg har jo ordnet meg med minst 10 strikkeprosjekter å ha med meg, men jeg lurer med meg et par til på slutten her. Og det ene er da inspirert av en podcast som jeg ser, som heter Nordic Stitches. Hun er veldig god på både å lage podcast, men også ikke minst det med vlogging. Hvor hun viser liksom både, hun har en vlogg med tur rundt området i nord, som hun holder på med nå i år. Og så har hun også en vlogg hvor hun liksom bare viser dagliglivet sånn som hun har det nå i juli. Og det synes jeg alltid er artig å følge med. Men hun strikker da det hun er inspirert til å lage, et sånt teppe, som jeg da kaller det et vennskapsteppe. Og her legger vi inn i dominestrikk en rest da. Først her så er det da av strømper jeg har strikket, sokker, selv. Og så neste kanten er ute her, som er da julegaver, eller adventskalenderen, som jeg fikk med Iril Nitz, Nanna. Og det, da fikk jeg et nøste hver dag frem til jul, som jeg da strikket inn her. Så det jeg har begynt med nå, det er fra påskekalenderen. For der fikk jeg også 10 nøster, både fra Ida i Knitting on my Mind, og en som heter Linda T, tror jeg, på Instagram, som jeg da har byttet påskeklærne med. Og inni der så lå det 10 små nøster, og 10 pluss 10 er 20. Og det er omtrent så lenge, eller så lenge den turen her skal være, 20 dager. Og dermed så strikker jeg en for hver dag. Og jeg startet da på lørdagen da, vi flyttet i båten på lørdagskvelden, så da startet jeg med den. Og i går ble det den her, det er så vanskelig å se her om den. Det er de to jeg strikket. Nå er jeg begynt på en tredje. Så det er litt sånn morgenaktiviteten jeg gjør. Jeg starter med å strikke en liten bit på teppet mitt. Etter jeg har gått tur med denne hunden som dere ser så vidt nedi her, Toya. Vi har allerede vært og sett oss omkring litt på Stokkøya fra morgenen. Enda så ligger de godt og søv inn i båten. Snart skal jeg vekke dem med kaffe, og i dag tror jeg det må bli egg og bacon. Det er liksom stasen når vi er på båten. Så etter her nå da, så legger jeg inn litt bilder av film fra gårsdagen, som et lite reisebrev fra Brit Strikkenhet. Så ja, velkommen til en tur fra Frøya til Stokke.
Klomastra, gode kara, lat oss splister på vind. Kari græ, nei, sjå på kråka, kast og løkka skal du finn. Kvi for sjøfrua og kast, du blatt med lyrik last. Fattigdommen blir en vane, du rikere enn du aner. Sjå veita bort på heia, står på gjeldande stas. Heng i fesk, så var det bleia, hun fresk som dogga gras. Kvi for sjøfrua og kast, du blatt med lyrik last. Fattigdommen blir en vane, du rikere enn du aner. Ta springsats opp i halmen, rote kirka med bru. Når det to, så held den varmen, sjøl om nordvesten sur. Kvi for sjøfrua og kast, du blatt med lyrik last. Fattigdommen blir en vane, du rikere enn du aner. For sjøfrua og kast, du blatt med lyrik last. Fattigdommen blir en vane, du rikere enn du aner. Så, er det ventestikk? Ups, det er det. Og alle venter på å få mat, så tror jeg også. Lubbarn, nummer 103. Viktige ord å ta med seg, de som ferdes ved sjøen. Her ser dere elevene som har samlet inn i sånne glass... Hva heter det? Montører? Ja. Hva sa du har funnet?